Etter en lang dag så fortjener vi alle en god og fristende middag. Og spør du meg, så blir det ingen god middag uten gode grønnsaker. Helserektoratet anbefaler at vi spiser minst 5 om dagen. Og det her klarer du uten problem med å fylle halve tallerken til alle måltider med frukt, bær og grønnsaker. Ikke nok med at grønnsaker gjør måltidet mer fristende. De inneholder i tillegg fiber, vitaminer og mineraler som gjør godt for kroppen. På frukt.no så gir vi deg flere gode tips til hvordan du kan fylle halve tallerken med grønt. Og som en del av denne miniserien får du også frokosttips, lunsjtips og tips til kveldsmat.